Jeg heter Tiril Lauvby. Jeg er styrmann i Redningsselskapet. Jeg er stasjonert i Båtsfjord. Arbeidsdagen er helt topp. Også Redningsselskapet er veldig gode til å finne de klokeste hodene som er der. Så igjen, derfor oppfordrer jeg flere kvinner til å søke. Jeg kan si at jeg stortrives. Jeg har fått masse kompetanse. Det var veldig lite om search and rescue jeg kunne før jeg startet i Redningsselskapet. Jeg har jobbet flere andre steder før, men det jeg har tillært meg i Redningsselskapet er veldig viktig for meg. Jeg søkte på grunnkurset Redningsselskapet skulle ha, for jeg hadde hørt veldig mye bra om redningsmannskurset. Og det vi lærte da var hvordan vi skal håndtere personskader, hvordan vi skal gjøre alt det vi trenger å gjøre rett. Det var et fantastisk kurs. Vi hadde masse godt samarbeid. Det var noe av det aller, aller gøyeste. Og noe av det viktigste jeg har fått med meg fra grunnkurset, det har jeg jo med meg resten av livet også. Det er jo mestringsfølelsen, det å kunne stole på egne beslutninger, egne avgjørelser. Ikke bare på jobb, men privat, og kunne stå støtt i det. Det var mye stressmestring i det kurset her også, uten at jeg hadde lagt det inn, men det har kommet så godt med, og en mestringsfølelse som ikke er ferskvare, men som sitter. Så vi jobber jo da fire uker av. Man lærer stadig noe nytt, og du har slep den ene dagen, og så må du hjelpe noen som er redd den andre dagen. Arbeidsdagen er veldig variert, men du trenger ikke å kunne noen ting av det her sånn før du søker i Redningsselskapet. Du får alt det du trenger av kurs og kvalifikasjoner når du kommer til oss da. Og ja, det er det jeg vil si. Søk! Søk! Kom til oss! Det er tidenes beste arbeidsplass.